President. Blant de som deltar på tiltak i bedrifter som tilbyr varig tilrettelagt arbeid, finner vi noen av de svakeste i vårt samfunn. Svak gruppe, men verdifull, og de trenger vår årvåkenhet. Ingen trenger å være i tvil om at Høyre støtter innføringen av politiattest for ansatte i bedrifter som tilbyr VTA. Ansatte i slike bedrifter vil nødvendigvis komme i tillits- og ansvarsforhold overfor de utviklingshemmede for eksempel som deltar på tiltak i VTA-bedrifter. Psykisk utviklingshemmede, som gruppen dette først og fremst dreier seg om, trenger en lovbeskyttelse på lik linje med den beskyttelsen som for eksempel barn har i lovverket. På samme måte som man ikke kan begynne å jobbe i en skole eller barnehage uten å forevise politiattest, bør man heller ikke kunne jobbe med denne gruppen uten å gjøre det samme. Det utrolig viktig at vi får denne lovhjemmelen på plass, og jeg vil berømme Arbeidssamvirkenes Landsforening, ASVL, for at de har vært pådrivere i denne saken. Det Høyre har å utsette på regjeringen at det har tatt så lang tid som det har tatt å få denne proposisjonen til Stortinget, selv om jeg vet at det også hadde med behandlingen av ny politiregisterlov å gjøre. Når man leser Nordlandsforsknings rapport om arbeidsmiljø og rettssikkerhet for utviklingshemmede i skjermede virksomheter, blir man minnet på hvor viktig det å få slike tiltak på plass. Det skremmende å lese om at flere bedrifter i denne kategorien har opplevd saker som omhandler vold og trusler om vold, og endog om seksuell trakassering og seksuelle overgrep. Det skremmende, men ikke særlig overraskende gitt antallet bedrifter, ansatte og tiltaksdeltakere som det snakk om. Spørsmålet derfor om det var nødvendig med en så lang prosess som startet da departementet bestilte rapporten fra Nordlandsforskning for snart 5 år siden, før vi nå vedtar en lov om politiattester. Avveiningen mellom hensynet til vern av svake grupper på den ene siden og hensynet til rehabilitering av dem som har brutt samfunnets lover, men sonet sin straff på den andre siden, vil aldri være enkel. Svake grupper som psykisk utviklingshemmede trenger på den ene siden det beste vern samfunnet kan gi dem. Samtidig kan det ikke være sånn at de som på et tidligere tidspunkt i livet har begått alvorlig kriminalitet, aldri skal kunne bli fullverdige samfunnsborgere igjen. På disse spørsmålene vil det aldri finnes noe fasitsvar. Men jeg mener at regjeringen her har funnet en rimelig balanse mellom vanskelige hensyn. De som dømt for drap eller seksualforbrytelser utstenges for livstid. De som har begått annen kriminalitet utstenges for 3 år. Samtidig det flere andre problemstillinger som berøres i proposisjonen, som også innebærer vanskelige avveininger. For det første, spørsmålet om krav om politiattest skal gjelde alle som i dag ansatt i bedrifter som tilbyr ASVL, og ikke bare de som ansettes fra og med det tidspunktet i loven trer i kraft. For Høyre har rettsstatshensyn om at lover ikke skal ha tilbakevirkende kraft vært avgjørende. Samtidig det verdt å bemerke at de praktiske problemene, gitt at rundt 13 000 mennesker i dag ansatt i bedrifter som tilbyr VTA, vil være formidable. Vi har også merket oss at departementet vil utrede nærmere spørsmålet om også deltakere i VTA-tiltak skal måtte forevise politiattest. Dette et vanskelig spørsmål, og Høyre vil derfor støtte departementets forslag om å utrede det nærmere. Jeg forutsetter at dette gjøres så snart det praktisk mulig. Et annet viktig spørsmål som berøres her spørsmålet om hvorvidt man skal stille krav om botid for personer fra land utenfor EØS-området. Også her har departementet bedt om mer tid til å utrede og koordinere med andre instanser. Høyre støtter også det forslaget, men igjen under forutsetning av at denne prosessen ikke tar lengre tid enn strengt nødvendig. Det mange måter å måle hvor langt samfunnet kommet på, og måle hvor sivilisert et samfunn Jeg mener et samfunn kanskje først og fremst bør måles på hvor godt man beskytter de som ikke nødvendigvis kan beskytte seg selv. Det kanskje den viktigste målestokken av dem alle, og på den vi kommet et lite, men viktig hakk videre med dette forslaget.